Wow! Det var bra jobba! Fick den ända med soja, som om jag tänkte det. Hallå folkens! Hello! Hallå folkens! Oj, jag glömde skruva mikrofonen. Hallå igen! Nu så sitter jag på en lite sån rar vinkel för jag ska ha min andra mukbang. Jag hade en för väldigt länge sedan. Långt över ett år sedan. Så beklagar för att det inte får med hela mig och så, men jag har inte sån vidvinkelkamera shit, så jag får liksom jag måste ha med lite av bordet, ikke sant? Jag satt och så på en mukbang istället att det var en som satt och spiste sushi och jag bara fy fan, fick lust på sushi. Och om man ska ha en mukbang så måste man spise sushi, så to fluer i en smekk. For de som ikke vet hva mukbang er, så er det egentlig et utenlandsk begrep. Altså, jeg tror det kommer fra Asia eller sånn. Hvor det er om å gjøre at man skal sitte og lage mest mulig lyd og prate og sånn, men så har det liksom begrepet blitt litt utvannet, og så skal man egentlig bare basically sitte og snakke da, samtidig som man spiser, og så blir det veldig uredigerte videoer, egentlig det her da, for det skal liksom føles ut som at vi sitter her sammen, ikke sant? Ja, det er liksom greia. Så hvis dere lurer på hvorfor jeg ser ut som en svett og jævlig person, så har dere for det første rett, for det er jeg. Og det er fordi at jeg har gått i halv Oslo, nei, jeg har ikke det, jeg har gått i et kvarter. Fordi det var én butikk, én sushi-butikk, klokka er nå 11:15, og den butikken stengte 11:30. Så jeg bare spurta i et kvarter, nei, jeg gjorde ikke det heller, jeg filmet litt med mobilen og prøvde å leke sånn musikkvideo med musikk og sånn. Hvorfor gjør man det? Det ser så teit ut. Så derfor så er jeg helt jævlig nå. Hadde jeg kunnet ha dusjet først, men det dreit jeg i, for jeg er sulten, så jeg tar det etterpå. I hvert fall, jeg er så sulten ennå. I hvert fall så stilte jeg dere et spørsmål på Instagram, hvor jeg spurte dere om hva jeg skulle prate om i denne videoen her. Hvordan YouTube har påvirket livet mitt, er jo en god start. Oi! For altså, oi, jeg har fått med sånn alger og shit. Hvorfor må den jævla wasabien være der? Ja, faen, orker ikke. Kunne jo bedt om uten, men det gjorde jo ikke jeg da. Det var fancy spisepinner. Gjett om jeg skal begynne å gå dit igjen da. Hvordan YouTube har påvirket livet mitt er... Den største graden det har påvirket livet mitt er, tror jeg, at jeg har funnet så mange nye mennesker i livet mitt som jeg kan snakke med om det jeg elsker, og som elsker, ja, fordi de elsker det samme selv. Så jeg tror i grad at det er det største, altså det er den største forandringen, tror jeg, som har skjedd. Ja, kanskje bortsett fra det at folk faktisk stopper meg på gata, det er jo ganske sykt. Og det er jo ikke noe jeg har, det var veldig litt ris, men det var veldig søt da. Å herregud, det var så tynne avokadobiter. What the fuck? Og jeg elsker avokadosushi, det er det beste jeg vet. Jeg smatter, jeg bare sier fra. 5 av 10 smak, helt ok, jeg må ha brus. Ok. En annen ting som også selvfølgelig har forandret livet mitt når det kommer til YouTube er det at for eksempel en av de første dagene vi satt i leiligheten her så var det sånn, det er litt tomt på veggene. Og så sier jeg liksom sånn, ja, jeg kan jo sikkert sende en mail til en bedrift eller noe og høre om de kan sponse oss da. Så det også er jo selvfølgelig en veldig stor... Altså, det er jo veldig annerledes fra hvordan livet mitt var før, at hvis ikke det går, så har man i hvert fall troen på at det kan fikses, liksom. Bare det i seg selv. Absolutt det. Ok, nå skal jeg prøve den her. Jeg er litt usikker. Hva faen, jævla hale. Ja vel, jeg er så fisefin på den her jævla sushien. Jeg har ikke sett sånne hale greier. Det var god. Så er det en som skriver... Flaue minner fra barndommen og har fått likes på den, og det er tydeligvis noe dere vil lese og snakke om, eller? Fordi jeg tenker flaue minner, altså... Jeg tenker jo det at... Ja, barn gjør jo mye rare ting, men man er barn, og da... Synes man vel ikke at ting er flaut når man er... Eller... Hvor lenge varer den barnekategorien? Og det var veldig sterk ingen feil. Å, fy faen i helvete. Men jeg gjorde jo veldig mye dritt som barn, da. Og som jeg har sagt i tidligere videoer, så er det veldig lite jeg gjør eller har gjort som jeg synes har vært flaut.
Jeg burde jo synes jeg hadde mer flaut, men jeg husker det. Men kanskje den ene gangen, når jeg hadde vært hos en venninne, og så skulle jeg møte mamma på Kiwi. Og så trodde jeg at det var mamma, og så var det ikke mamma. Da var jeg kanskje 14 år eller noe. 13. Og så ropte jeg, mamma! Så var det kun. Sånn. Det var litt flaut. Fordeler med å være single? Ja! Fordeler med å være single er jo at du kan gjøre hva du vil uten å måtte liksom spørre om ting. Spørre om lov, holdt jeg på å si. Du skal aldri spørre noen om lov til ting. Du kan spise alt godteri du kjøper på butikken helt alene når du ser film. Og hva kan man gjøre? Det er veldig trist å være single. Oi. Jeg må bare smake på de algene her. Hva faen er det her for noe slags? Er det sånn egg inn i de? Fy føne. En annen positiv ting med å være single er at du slipper å liksom si ifra om at når du kommer hjem, liksom. Du kan bare være ute på byen all night long, uten å på en måte føle behovet for å sjekke telefonen om personen har skrevet, eller... Ja, du skjønner. En annen positiv ting med å være single er at du kan bruke hele dusjen for deg selv. Altså, det er koselig som dusjer med folk her. Men... Det er mye bedre å dusje alene. Det å stå og fryse liksom, på siden mens han står der med hånden, det er så jævlig kjedelig. Det er absolutt en fin ting med å være single. Var det gode noen grunner? Jeg finner ikke flere! Det er veldig mange som nevner dette her med kroppspress, at dere vil at jeg skal snakke om kroppspress, og... Altså, jeg har jo for så vidt snakket litt om det før. Wow! Det var bra jobba! Fikk den enda mer soya, som om jeg trengte det. Altså, tingene for meg, da. Jeg er jo 24 år gammel, så jeg føler ikke så mye på... Jeg føler ikke så mye på det kroppspresset. Jeg føler faktisk ikke kroppspresset i det hele tatt, men tenk på meg. Altså, selvfølgelig at jeg ser... Oi, spytte, ja, fy faen. Burde ha sånn Tinder-alert. Fordi det står på Tinderen min at jeg er YouTuber, så... Ha, ha, ha! Nå sjekket jeg ut den ene videoen din, og så får jeg lyst til å bare begrave meg. Så jeg burde ha sånn Tinder-alert, don't see this video. If you wanna... Det er ikke mye. Hvis du interesser med en gang, man ser det her. Men ja, hva var det jeg skulle snakke om igjen? Kroppspress. Som sagt da, så har jeg snakket mye om det her i andre videoer, og jeg er 24 år, og jeg føler ikke på kroppspress. Og det jeg skulle si var at selvfølgelig så ser jeg jo personer som jeg synes ser bra ut. Men jeg går ikke foran speilet, ser på meg selv og bare, åh, jeg skulle ønske jeg så sånn ut. Og jeg tror ikke det har noe med det at ja, jeg er 24 år og begynner å bli død snart. Men jeg tror egentlig det at jeg bare har lært å like meg selv, og det har ingen alder på en måte da. Men jeg føler på en måte at jeg har aldri slitt med kroppspress, fordi... Jeg husker det at når jeg var liten så var det... Var du tynn så var det bra nok liksom, og jeg var tynn. Så da tenkte jeg ikke noe mer over det, men jeg tenkte ikke på de som var større enn meg, at hun hadde en styggere kropp. Det var bare at hun så sånn ut, og jeg så sånn ut. Jeg har aldri tenkt, altså når jeg var barn så tenkte jeg aldri på fasonger, eller om personen hadde briller, eller reggis. Jeg liksom tok alle for dem de var da. Så for meg så har ikke kroppspress vært et ideelt tema egentlig å sitte og snakke om, fordi at jeg har ikke... opplevde, og jeg har heller ikke tenkt over det på andre når jeg var ung. Men jeg husker jo at jeg var jo usikker på meg selv om jeg var fin nok, men ikke fin nok som i tynn nok, stor nok rumpe, stor nok pupper og så videre. Men jeg husker jeg sminka meg før jeg la meg, fordi jeg synes jeg var finere med sminke på. Det var før jeg flytta i det første fosterhjemmet mitt, så da var jeg 13 kanskje. Men det var jo fordi at jeg sleit jo så sykt mye med kviser når jeg var liten, så det var nok derfor jeg gjorde det. Men jeg tror egentlig bare det at jeg skjønner at uansett hva du gjør da, uansett om du trener og får flatere mage, tar operasjoner for større pupper, større rumpe. Jeg tror ikke det hjelper, for hvis ikke du liker deg selv innerst inne,
så hjelper ingenting av det du fikser på. Det hjelper ingenting. Pluss at en ting som Camilla har lært meg, og som er veldig sånn overfladisk, som kommer opp i overfladiske snakk, er det at når du opererer deg, så vil ikke det garantere deg at du føler deg bedre, fordi at uansett om du opererer øyet, eller kneskåla, eller puppene, eller ræva, så utløser det noen slags stoffer i kroppen din, nå har ikke jeg lest meg opp, jeg bare prøver å repetere det Camilla har sagt, så utløser det et eller annet hos deg som kan gjøre deg deprimert. Men det er det ingen av disse store bloggerne som er sånn anti mot det her og sånn da. Det tar de ikke opp liksom, det er mer rettet på bloggerne og at du er forferdelig. Men de sier faktisk ikke hva konsekvensene kan bli da. Det ble veldig mye annet bortsett fra kroppspress, men det var tydeligvis noe jeg ville snakke om da. Okay. Så jeg tenker det at hvis man hele tiden skal gå og søke oppmerksomhet, prøve ut forskjellige klesstiler, prøve ut forskjellige sminker, prøve å gjøre sånn at du får større pupper, bare for å få andres oppmerksomhet. Hvis du, vil du leve et sånt liv? Og for å alltid please andre? Føles det ikke heller bedre da å bare gi faen i hvordan du ser ut? Ikke sånn sett at du driter og dusjer og sånn, men altså, så hygiene er alltid bra. Det er alltid bra. Men føles det ikke bedre å bare gi faen? Fordi, hvilken venn ville du hatt? En person som hadde vært så opptatt av eget utseende at de driter i meningene dine, eller det eneste for den personen er å se bra ut på Instagram. Vil du heller vært venn med en sånn person? Eller en person som er stikk motsatt, og som kan rape, og som kan kle seg stygt? Det ville jeg heller gjort. Jeg ville heller vært venn med meg selv enn en person som var så selvopptatt. Skjønner du hva jeg mener? Lett. 10 av 10. Ja. Det ble veldig langt. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt en gang. Serien som lurer på hva mine planer... Vet du hva? Jeg må bare ta den. Skal man spise den halen her? Ikke helvete. Den som lurte på hva planene mine for sommeren er. Og det er veldig usikkert at the moment. Jeg skal på Findus. Og så skal jeg på Eminem på lørdag. Fy faen, jeg griner. Og da kommer venninna mi Gunn fra Gol hit. Vi skal være her hele helgen, og vi skal feire Pride, for da er det sånn Pride-parade og sånn i Oslo. Og så er det sånn fest og sånn på kvelden. All weekend long. Jeg skal egentlig på noen flere festivaler, men jeg driver og venter på om jeg får billett eller ikke, så vi får se. Og så skal jeg mest sannsynligvis til Tyrkia. Oi, helvete. Å, fy faen, det er wasabi på. Og jeg drøl. Å, fy faen, helvete. Hva er det som spiser det her? Men det er ikke før i slutten av juli. Starten av august. Og så er vel egentlig planen å bare fortsette å jobbe på mye med YouTube. Det er flere som har reagert på at jeg har lagt ut mye videoer i det siste. Og det er jo egentlig så ofte som jeg laster opp videoer nå, som egentlig har vært målet mitt. Men så merket jeg at på slutten de siste månedene i den andre leiligheten, så lagde jeg hele videoen bare for å gjøre det. Og da var jeg veldig redd for at jeg hadde mistet motivasjonen, og at jeg ikke ville fortsette med YouTube lenger. Fy faen, det ble veldig dyp video. Det var jo ikke meningen. Men når jeg flyttet hit, så forandret hele den holdningen seg, og jeg fikk, så å si, all inspirasjon tilbake, og jeg fikk lyst til å jobbe masse med YouTube, og det eneste jeg ville var å sitte med min flunkanie, skrivemor, og jobbe og redigere, og gjøre liksom der, da. Så jeg tror jeg egentlig bare trengte den forandringen i livet, at jeg gikk fra, altså det var fantastisk å bo med Camilla. Jeg elsker Camilla i hele mitt hjerte, og hun er
en av de beste personene jeg har kjent i mitt liv. Men Camilla var mye borte fra leiligheten. Og da var det kun meg. Og jeg har prøvd å bo alene før, og det var da jeg ble liksom ordentlig syk da. Fordi greia er at jeg elsker å være alene, men jeg elsker også å ha personer rundt meg. Jeg vet ikke om dere kjenner igjen den følelsen av å ligge på rommet med kanskje døra litt på gløtt og høre at det skjer ting i leiligheten. Der er jeg litt sånn, men samtidig så vil jeg ikke at noen skal komme inn på rommet mitt, skjønner du hva jeg mener? Men jeg bare vet at jeg bor med fire mennesker, og at det alltid er noen hjemme da. Sånn at jeg kan på en måte velge å gå ut og snakke med folk hvis jeg vil, og føle for det. Og det er veldig deilig. Pluss at jeg kom til en stor leilighet. Stor stue, stort rom, jeg har en ny seng, alt er nytt. Jeg bare trives så veldig, veldig godt her, og vi bor i sentrum, det er liksom nærme alt. Og det, det er så deilig, ass, det er, jeg har det skikkelig bra for tiden, liksom. Så nå mangler jeg bare en kjæreste, så har du en bror, så bare nei. Hva slags spørsmål var det jeg egentlig svarte på? Var det, ja, det var planen for sommerferien, ja. Yeah. Så er det jo også mange som skriver at jeg skal snakke om depresjon og angst. Og greia er at hvis jeg kan... Det er jo så mange som så da kan jeg gjøre det motsatt, da. Og kurere meg selv på depresjoner, kan man gjøre det. Det er så digg. Neida, jeg skal ikke si det, men jeg vet at... Hadde jeg dratt til en psykolog da. Det jeg ikke fått den diagnosen er jeg veldig sikker på. Det eneste liksom tegnet til depresjonen som jeg har igjen. Fordi før så lå jeg og gråt hver natt. Hver natt, hver dag og hver natt. Og liksom jeg, det eneste jeg gjorde var å ville være alene, alene, alene. Men det eneste nå, som på en måte er liksom tegn til det, er at jeg fremdeles finner veldig sjelden glede i ting. Men jeg gjør det jo for det. Men før så gjorde jeg ikke det, jeg nekta, jeg hadde ikke vært på noen ting, jeg lå bare under dyna og hørte på musikk og sove og grein, liksom. Det var min hverdag i veldig mange måneder. Men nå så liksom har det fått en helt ny vending, da. Hva er det å si om det? Hva er det noe mer å si om det? Tror ikke det? Angsten er jo for en del her, da. Veldig deilig, ja. Kjempegøy, det. Men jeg vil si at det å bo med disse som jeg bor med gjør det kanskje enklere, da. For de tvinger meg med ut på ting. Og da har jeg liksom tryggheten med at de er der, da. De er veldig strykt når jeg spiser. Ingen vil dra på date med det her, eller? Altså, jeg sitter sånn og ser på meg her. Så er det ikke rart jeg er single, på en måte sånn. Det finnes vel det for alle, er det ikke det du sier? Åh, det var veldig godt på en måte. Gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal lage flere videoer hvor jeg sitter sånn her og... ikke har noe musikk og bare er casual, liksom. For det føles litt digg og bare... for meg også, bare sitte her, men også for dere og liksom få litt den følelsen av at... det er de som sitter her. Ser du Kjelli der i mitt selskap, for å si det sånn. Etter moment så er jeg faktisk alene i leiligheten. Fordi Markus er på middag hos mammaen sin. Ole Åknes, han er i utrykningslag. Ole Johannes er i syden. Og Tonje er i Vadsø. Tonje kommer hjem om sånn 10 dager. Ole kommer hjem til helgen for å feire Pride. Og... Åknes og Markus kommer i kveld, da. Men det begynner å bli litt sent, så jeg lurer på om de... kanskje har sovnet ute. Men jeg er ferdig med å spise maten min, dere. Så jeg tenker egentlig at jeg skrur av kamera. Men som sagt, så håper jeg at dere kan... vær ærlig, liksom. Tåler å høre det. Er det noe sånn... er det liksom... er det her noe dere har lyst til at jeg skal fortsette med? Fordi mukbang var ikke så utbredt når jeg la det ut på kanalen første gangen. Så jeg fikk litt sånn blandet tilbakemeldinger, men jeg vil kommentere hva dere syns. Nå har jeg filmet i 28 minutter, så jeg tenker at det er på tide at jeg skrur av kamera. Skal se på litt Unbreakable Kim Schmidt, som jeg alltid gjør, og så skal jeg legge meg. Ha vasketid til klokka 1, som jeg må opp og rekke i morgen. Herregud. Greit. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Og snakkes vi igjen i overmorgen. Hei da!